Amanda! Beste dagen i uka! Så klokka er snart ett, og det jeg har gjort hittil er at middag over natta. Jeg har vært på mandagsmøte med Splay, Exclusive The Gang. Og nå farger jeg øynbrydene mine, og jeg føler jeg må forklare det fordi jeg vet folk kommer til å spørre. Og selv om jeg har sagt det mange ganger før, så skal jeg vite igjen. Det jeg bruker er Refectosil sine brynsprodukter, så den her som har fargen i Natural Brown. Yes! Kjøpt på Bli Vakker, tror jeg. Oxident, den der developer-greia, som er en cream. Og den anbefaler jeg mye mer enn den som bare er liquid. Fordi det er helt umulig å gjøre det på øynbrynet. Det bare sklir overalt. Og den er mye bedre på øynbryn og vipper egentlig enn den andre. Jeg anbefaler den her. Så nå skal jeg egentlig ta det av, fordi jeg har hatt det på i sånn sikkert litt for lenge. Jeg var så fornøyd med applikasjonen i dag. Det jeg fjerner det med er egentlig bare to våte cotton pads, som er bare vann. Og så tar jeg først av foran på begge sider. Fordi det er der jeg ikke vil at fargen skal være verst eller mørkest. Det er liksom noen ganger så har det ikke satt seg like bra på huden. Andre ganger så har det sett seg veldig bra. Ikke sant? Nå var det ikke noe bra i det hele tatt, så jeg tror jeg må ta en runde til. Så har den ikke satt seg så bra på huden her, for her har jeg litt lite brynsår. Nå må jeg ta endene på nytt. Og jeg blander det bare opp i en sånn liten fis. Jeg anbefaler veldig at når du farger bryna, så starter du med endene, fordi det er der fargen kommer til å sitte lengst. Og det er der det også er finest om det er mørkere. Så aldri start på liksom her inne i bryna. Hva skal jeg si? Så det her kan jo bli en slags glow-up-video denne uka her. Fordi at jeg har både negletime i morgen. Altså, det går helt fint for meg å ikke ha negler. Men som jeg snakket om tidligere, så er det fordi at jeg er så ekstrem på å bite og rive huden rundt. Og det gjør bare vondt. Er ikke noe positivt for noen å ha de tvangstankene, måtte jeg få si. Og så skal jeg også ta vipper på torsdag. Er jeg ganske sikker på. Jeg har avlyst vippetime på vippetime, fordi at jeg egentlig har likt å ikke ha det. Men nå er det snart 17. mai, begynner å bli lei av ikke av vipper, men samtidig så er det ekstremt deilig, men det er sånn, da vet jeg jo til neste gang at det går fint å ta en pause. Da er det bare å la den trekke igjen. Vipper den ikke her? Jeg er litt sånn, jeg har egentlig ikke lyst, men så har jeg lyst. Det er fint å være litt naturlig også, men ja, jeg tror at jeg i hvert fall skal ta kortere vipper enn jeg har hatt før jeg hadde pause nå. Fordi det er først når du tar det i at du ser liksom at du har vært litt blind på det. At jeg kanskje ikke synes det er like fint nå, med så mye som jeg hadde da. Selv om jeg ikke hadde så mye, men nå synes jeg jo det. Og så negler, som bare kommer sikkert til å være, jeg vet ikke, naturlig. Ikke så lange, bare for at jeg skal slutte å bite og rive. Cause that's an issue. Og så i dag tenkte jeg å trene litt. Starte på booty workout, greia mi, som jeg tenkte å prøve ut. Men det er faen meg 5 uker, og jeg kommer jo ikke til å fullføre det. Så jeg har tenkt sånn der, eller kommer kanskje, men jeg vet ikke. Men folk har sagt sånn, kan du ikke lage en hel video på det? Og så ble jeg litt sånn, ja, men tror du jeg kommer til å fullføre 5 uker, liksom? Så, nå så har vi, jeg begynte med rumpeprogrammet nå. Eller, det er ikke bare rumpe, det er rumpe og mage. Det heter 5 weeks booty challenge. Den ser sånn ut, og den er fortsatt på chloeting.com, gratis. Så da har jeg sagt det for 100. gang. Og så har jeg også masse sånne her bånd som jeg har fått av CrossFitten. Så jeg har brukt, eller vi har brukt de på økta. Det var en bra rumpeøkt, jeg kjente de ræva. Så jeg har ikke tenkt til å liksom lage en sånn hel video på det greiene her. Jeg vet ikke om jeg kommer til å gjøre det her i 5 uker en gang. Å herregud da. Men jeg kan oppdatere i ukesloggene. Så hvis dere vil vite om det funker, så er det bare å følge med. Og nå tenkte jeg å måle rumpa mi, skrive den ned sånn at jeg kan måle det underveis og når jeg er ferdig da. Bare sånn for at da har jeg det i hvert fall, for jeg har startet, så kan jeg velge å gjøre det. Måler man liksom her, 92 centimeter. Og så mage, 71. Og da får vi bare se om den blir større eller ikke. God tirsdag! Nå er klokka litt over 1 på dagen. Jeg har nettopp trent. Milda sov her i natt. Jeg kjørte hun til Annebu, bare fordi at hun måtte ha med seg en sånn der pose med klær hun hadde fått av meg, av klær jeg ikke bruker mer. Og så kunne hun ikke ta med på bussen, fordi hun måtte gå så langt. Og da tenkte jeg at jeg gidder ikke å ha den posen her, så da kjører jeg deg hjem. Og jeg har negletime klokka 2, som er veldig deilig. Så kanskje jeg slutter
slutter å bite og rive så jævlig rundt her, eller kanskje, det er jo det som skjer, fordi det er på en måte min måte å slutte med de der tvangstankene slash uvanen med å bite og holde på. Etterpå, da skal jeg selvfølgelig til Solrun sitt neileakademi, som jeg pleier å dra til, som også er moren til Katrin, som jeg har vist i noen vlogger tidligere, som er en av mine beste venner. Så nå tenkte jeg da å dusje. Altså, økta i dag var egentlig veldig enkelt å ha med akkurat samme som i går. Det var litt kleint, men jeg har ikke svettet så mye i det, og jeg driter i det, helt ærlig. Ingen skal se meg uansett. Det var ikke så mye rompe i den økta her. Dette var bare en sånn planke-challenge, og så den der 2 weeks, abs in 2 weeks-videoen. Så det var det. My booty is still flat, but that's okay. Så jeg tenkte bare at, ja, jeg skulle dusje, ta med dere når jeg skal ta negler. Og det er det. Ciao! Sånn, da har jeg kommet meg hjem. Sånn her blir neglene. Superfine beige, bare helt vanlig plain beige. Med skjellakk utenpå akryl. Og jeg super fornøyd. Altså, jeg kunne, hun er så flink. Altså, jeg har en rabattkode til dere, faktisk. Og det er det at dere får hele 40% på negler hos Solrun Neilakademi her i Tønsberg, frem til altså, så lenge dere bestiller time i mai, samme om dere har timen i juni, men bare dere bestiller timen i mai, så får dere 40% avslag. Og det tenker jeg er perfekt til dere som, hvis dere vil ha nye negler da, før skolestart eller et eller annet, eller om dere bare vil ha negler. Jeg tar jo negler mest fordi jeg biter og river rundt, og jeg gjør ikke det om jeg har negler. Det er på en måte perfekt for studenter. Vil dere ha, altså jeg har gått til Solrun i over et år nå, og jeg er super fornøyd. Om dere vil ha fine, freshe negler til en veldig rimelig pris. Jeg mener at nytt sett på negler koster 1150, og så er det 40% av det, så det er nesten halv pris. Oh my god, dere er heldige, ass. Nå så skal jeg lage meg middag. Jeg tenkte å begynne på det allerede nå, for jeg er sulten. Klokka er 4, og jeg tenkte å lage en rask middagsgryte med kjøttdeig. Jeg trener kjernemuskulatur i rumpa, liksom. Jeg pleier bare å løfte vekter og sånt. Fy faen. Jeg skal aldri undervurdere Chloe Ting sine øvelser igjen. De er så jævlig tunge og vonde. Og hvis ikke jeg får a little booty after this, I don't know. Jeg bruker bom. Her er sånn midt imellom, da. Middels mellom lett og tungt. Nei. Starte rolig. Jeg er ikke vant til å trene rumpe så mye som det her, men nå skal jeg gå over til, nå gjorde jeg rounder hips workout, fordi jeg har litt hiptips. Og så nå skal jeg ta neste video, som er grow booty. We'll be right back.
torsdag. Åh, jeg trodde det var onsdag. Jeg har tatt vipper i dag. Ta-da! Så jeg har tatt vipper i dag hos Studio Ette. Jeg tok litt kortere enn jeg pleier å ha. Jeg tok 12 millimeter. Det er sykt uvant nå som jeg ikke har hatt vipper på, jeg vet ikke, over en måned. Så det er kjempeuvant akkurat nå. Men jeg kommer jo til å vende meg til det. Det er jo det som alltid skjer. Men ja, så jeg får da vippene sponsa. Det er volym D-bøy, tror jeg det er. Så nå føler jeg jo at det er ganske mye, fordi jeg har ikke hatt vipper på lenge. Og jeg skjønner liksom nå hva folk mener med at, hvis noen har sagt at jeg virker bitchy, så skjønner jeg nå hva de mener. Hvis du skjønner hva jeg mener. I dag så har jeg kun tatt vipper. Ja, det er det eneste jeg har gjort i dag. Jeg har ikke gjort så veldig mye annet. På grunn av at etter jeg tok vipper så fikk jeg øyemigrene, noe jeg får innimellom. Og det det er egentlig bare det at det rammer øynene dine og synet ditt i en time cirka. 30 minutter til en time. Så dere som ikke vet hva det er, så er det det at det virker som at du på en måte har stirret på sola. Du blir helt blendet i synet. Du ser ikke noe. Alt er sånn rart. Du ser sånne små partikler som flytter på seg. Og når jeg skal lese ting, så forsvinner ord, og du føles egentlig ut som at du er helt drita eller et eller annet, fordi du greier ikke å følge med. Fordi du greier ikke å se ordentlig. Og da blir jeg ekstremt sliten av det, så jeg kunne jo ikke akkurat gjøre så veldig mye med det når det anfallet kom. Men det som er litt rart er det at jeg har jo ikke migrene til vanlig, så jeg har bare øyemigrene som kommer innimellom, og så får jeg litt vondt i hodet etter at jeg har hatt øyemigrene. Litt sånn fordi øynene mine sikkert har prøvd å fokusere så mye, og så greier de ikke det. Så derfor har det blitt en rolig dag i dag. Jeg har heller ikke trent, fordi at jeg hadde rest day i dag på det programmet. Så jeg har vært litt daff i dag. I tillegg til at jeg har allergi. Jeg er ganske sikker på at jeg har pollenallergi, fordi at jeg blir kryssallergi med kattallergi. Så jeg har vært veldig sliten i dag. Jeg blir veldig trøtt av det. Fordi pollen er jo pollen. Så det er egentlig bare det jeg har gjort i dag, og det har egentlig vært greit. Jeg har blitt veldig flink til å lytte på kroppen, så hvis jeg har en dag hvor jeg ikke, altså er sliten, så tar jeg den dagen til å slappe av, sånn at jeg heller er ladet opp til morgen. Jeg har også på en måte catch up med det jeg skal av jobb, så jeg hadde ikke noe jeg måtte gjøre i dag uansett. Jeg satt og redigerte på den ukesvloggen dere ser nå i går. Jeg har også ut video i går, sånn og sånn. Så jeg sitter egentlig bare og gleder meg til 17. mai, fordi da skal jeg jo på en liten feiring med vennene mine. Vi blir sikkert sånn rundt 8 stykker. Så i morgen så skal jeg hjem tre og hente bunaden min. Kommer nok mest sannsynlig til å bruke den, for det kommer ut å bli pisskaldt, som det alltid er. Og så kommer Milda til meg på lørdag, så skal vi lage litt drinker til å ta med oss på den 17. mai-feiringen, på champagnefrokosten. Så skal vi også lage mat til å ta med, for det blir sånn på en måte tapas. Vi skal bare gjøre litt sånn forberedninger til 17. mai på lørdag, så det blir koselig. Så det er egentlig ingenting som skjer i dag. Jeg ville bare oppdatere dere og si at jeg har tatt vipper. Og jeg skulle jo egentlig filme og sånt, men så kom jeg til å tenke på det at det er jo ikke lov til mobil inn på salongen, så da er det jo heller ikke lov med kamera. Så det gikk jo i dass uansett. Klokka er snart 9 på kvelden, så jeg skal se på en film. Så i morgen så er det på igjen med trening og hjem til re og sånn. Og da snakkes jo egentlig bare da når det skjer noe mer. Fordi nå så skjer det ikke en pikk. Fredag! Klokka er nå 10. Jeg varmer noen rundstykker nå. Jeg liker ikke å spise middag. Frokost med en gang jeg står opp, så koket noen rundstykker her. Og jeg har tenkt å steke egg. Det som er morsomt er det at jeg tåler ikke egg. Men det finner jeg meg aldri i. Så jeg prøver alltid å liksom spise det igjen. Jeg liker egg, men jeg tåler det ikke. Så jeg prøver liksom sånn noen ganger i året å lage meg egg og se om jeg tåler det. Kommer ikke til å skje. Jeg kommer ikke til å tåle det. Så jeg har tenkt å lage stekt egg, og det er det. Jeg er veldig glad i stekt egg og sånt. Jeg bare tåler det ikke. Så hvis det går bra, så må jeg ikke på do drite med en gang jeg er ferdig med å spise. Og hvis det ikke går bra, så må jeg på do. Jeg vet ikke hvor mange egg jeg skal ha, liksom. Holder det med ett egg? Hvorfor renner det så fort? Since I'm on